Nei, for noe? Ja, skal du leke? Ja, skal dere leke? Ja. Skal spise og drikke. Så godt det var. Bare godt å spise og drikke litt. Så fint. Ja, kan du ha mat også? Se mat. Ja. Å, så fint, gutt. Nå skal jeg la den lille maten. Så fin. Ja. Så fine gutter. Ja, det var deilig. Ja, det var deilig. Er det mer? Nå. Hei. Hei.
Nei, ikke ta den. Det får vel ikke lov. Nei. Det her er mat. Ja, der er maten det. Her er maten. Å, så godt å spise mat. Vil du bare ha den? Skal du ha litt til da? Skal du ha vann? Skal du ha vann? Skal du ha vann? Hallo! Skal du ha vann? Hva for deilig vann? Oi, unnskyld! Au! Spise mat. Mat her. Salto, her. Skal du ha mer? Så det där. Jag tror den är tom med salt och så färdig. Ferdig. Ikke mer nå. Det er bra. Ja, fin gutt. Ja, fin gutt. Salto. Thank you.
inget. Åh, så gott att visa. Var det gott att få i sig mat? Hendo? Ska du smaka? Vänta lite, Salto. Ja. Fingret. Bra.